Lutefisk er en av våre dyrebare matskatter. Det er ikke godt å si hvem som først fikk ideen til dette særnorske, originale måltidet. Men råstoffet er i hvert fall fisk som har hengt til tørking i sol og vind, og blitt til det vi kaller for tørrfisk. Din gjelder de tømret av stenger og rå. De sperrede fisken og hengte derpå to torske. Det gjør oss en sperre. Tørrfisk er et ekte naturprodukt, bearbeidet av vær og vind etter en oppskrift som må gå flere tusen år tilbake i tida. Men tørrfisk er også en handelsvare med lange tradisjoner. Særlig i Nord-Norge har tørrfiskhandel og alt som fulgte med den kastet lys og skygge over samfunnsliv og enkeltskjebner. I nord kom de årvisse innsigene av torsk til å danne grunnlaget for en blomstrende tørrfisknæring allerede på 1100-tallet. Da som nå gikk mesteparten av tørrfisken til eksport. Tørrfisken fra Lofoten, den heter Lofoten rundfisk på fagspråket. Lofotens gull hadde den også fortjent å hete, fordi den står i en klasse for seg, både når det gjelder kvalitet og pris. I Lofoten klaffer nemlig det meste som skal klaffe når man tørker fisk. Vinterklimaet er mildt, stabilt og luftig. Luftfuktigheten er lav. Og gyteinnsigene av torsk de inntreffer i perioden fra januar til april, mens tørkeforholdene er på det beste.
amatørfisk krever prima råvarer. Ute på feltet blir fisken bløgget straks den kommer ombord. Det betyr at den raskt blir tømt for blod, noe som gir god kvalitet på fiskekjøtt. Blir fisken sløyd, veid og vasket. Deretter går den til sperring. En sperre består av to fisker av noenlunde lik størrelse, som knytter sammen i sporen. Blir råfisken hengt til tørking på hersje eller gjær. Nå er det Lofotens sol og vind som skal bearbeide og foredle produktet. Italia er et hovedmarked for tørrfisken fra Lofoten.
Når gjeldene tar til å fylles, dukker nysgjerrige italienske oppkjøpere opp. De er naturligvis interessert i å få en pekepinn på hvor det bærer hen, med kvaliteten og prisene på årets produksjon. Ah, io penso che la qualità dovrebbe essere buona, quello là ha un bel colore, è quasi tutto resta piccolo. Sì. Continuiamo sempre a dire queste cose. Sì, ma no, guarda, guarda, quello là, poi... quello là è bellissimo. Molto bello. Molto bello. Mazza che presa. E la quantità? Là ce n'è molto. Sì. Molta roba. Dovrebbe esserci. In questa zona. Sempre che mettono quegli uccelli. Sì, così lo vedono l'impiccato. Perché non vengono gli altri a... Sì, vedano la fine che ha fatto quello, di conseguenza restano... Stokkfisken tørker de i vinden og solen uten salt, skrev venezianeren Pietro Chirini forundret, da han oppholdt seg på Røst i 1432. Klimaet er viktig for at man skal kunne få frem god tørrfisk. Er det for varmt, så går tørkingen sakte og fisken har lett for å bli sur. Og minusgrader kombinert med store temperaturvariasjoner ødelegger fiskens konsistens og smakstoff. Ja, nå skal vi sakke. Røst ytterst i Lofoten regnes som en av de beste tørkeplassene. Det milde og stabile vinterklimaet her tillatt henging av fisk tidlig i sesongen. Her er også rikelig med vind, som gir god og jevn tørking. Ved tørking skrumper fisken inn til bortimot en fjerdedel av den opprinnelige vekta. Det skyldes vannet som fordamper. Men det geniale er at hele næringsinnholdet beholdes. Man sitter altså igjen med et slags konsentrat av fisken som både tåler lagring og er meget næringsrikt. Tørkeprosessen avhenger naturligvis av værforholdene, som varierer fra år til år. En tørketid på 2-3 måneder regnes som normalt. Under gamle dagers lofotfiske var det forbud mot å ta ned tørrfisken før 12. juni. Denne dagen ble kalt gjeldhøggardagen. Tørrfisk lukter penger, sier folk. Tørrfisken har alltid hatt noe hasardiøst og lokkende ved seg. Gjelden, om han er tom eller fullhengt, kan stå som symbol på de uoppslitelige drømmene til dem som skal leve av havet. Men god tørrfisk skaper ikke seg selv. Den krever stadig oppfølging av kyndige hender.
Rolf Jentoft er en av de 15-20 tørrfiskeksportørene i Lofoten. Han er avhengig av mange, og mange er avhengig av han. Jobben hans er blant annet å få omsatt tørrfisken og holde hjulene i gang på en stor arbeidsplass. Hundred West Suprema, 15 Hollander, 10 EGM, and 40 Whoopi. Ja, vi har vel ikke fått helt klart det totale kvantumet, men vi regner med at det har hengt ca. 15-16 000 tonn nå vinteren 87. Men det vi vet, det er at vi får en meget god kvalitet på fisken i år. Eksepsjonelt god. Det sies at vi må kanskje generasjoner tilbake for å finne maken. Det er jo da spesielt Italia som er hovedmarked for Lofoten rundfisk. Det absolutt største markedet vil jo anta at 95-98% av den totale Lofotproduksjonen går på, av den totale prima Lofotproduksjonen går på Italia. Italia er jo, som jeg sa, det store markedet, men i tillegg så er jo Italia flere småmarkeder. Vi har jo da nord som er sentrert rundt Genoa. De tar jo denne små og middelstore og også tynne fisken. Det gjør de fordi at den er da best egnet for akkurat deres måte å tilberede fisken på. Men syd, som er da Napoli-området, de vil ha en fyldig mediumstørrelse og også den store, kraftige fisken. Dette fordi at de har sin spesielle måte å tilberede fisken på. Thank you.
markedet i Italia er oppdelt, må vi sortere fisken i forskjellige kvaliteter. Det er her rakeren kommer inn, og han spiller en svært viktig rolle i tørrfisknæringen. Å sortere tørrfisk er jo et yrke som må læres og erfares gjennom et langt liv. Bare som en liten angpassant, den eldste vraken vår har stått ved benken i en 30-40 år, og han påstod han lærer noe nytt hver eneste dag. Så å forklare dette i løpet av kort tid, det er veldig vanskelig. Det må erfares. Tørrfisken blir for det første sortert i en prima og en sekundasortering. Men tar vi nå primafisken, så sorteres den videre i en lang rekke undergrupper, som er bestemt av både størrelse, form og utseende. Og jeg kan jo nevne for eksempel bremer. Det er en fisk som er tidlig hengt, og vi vil ha sittende igjen med en kraftig og kjøttfull fisk på en 70-80 cm lengde. Av andre primasorteringer så kan jeg nevne hollender, vestre corente, vestre ancona, vestre piccolo og ragno. Det som er litt interessant er jo at opprinnelsen til mange av disse betegnelsene faktisk går flere hundre år tilbake i tørrfisknæringens historie. Vi var litt inne i stad på dette med forskjellige markeder. Vi har Sydmarkedet, Napoli, Nordmarkedet, Genoa. En annen spesiell ting med disse to markedene, det er det at Napoli er de første som tar fisk, og de første som starter konsum. De foretrekker da å spise tørrfisken på den varme årstida, mens Genoa foretrekker, eller har et større konsum da på den kaldere årstiden. Og så er det faktisk omvendt for saltfisk. Litt spesielt. Vi har vel i Lofoten ca. 15-20 eksportører som eksporterer da i varierende kvantiteter.
alle disse firmaene har sine spesielle brand. Eksempelvis Lofoten Extra, Marcasole eller Star. Fisken blir pakket i 50 kilos bunter, sydd inn i jute. Den går som regel med båt fra Lofoten til Trondheim, og videre da fra Trondheim til Italia. Grensestasjon Chiasso, der opphører da normalt vårt ansvar for fisken og er da overlatt til italienerne. Historisk perspektiv har Italia vært det viktigste markedet for norsk tørrfisk. Italienerne vet å sette pris på havets delikatesser. De har gjerne fisk på middagsbordet et par ganger i uka. Norsk tørrfisk har de hatt kjennskap til siden slutten av 1400-tallet. Tørrfisken er gryteklar, må den legges i friskt, rennende vatten noen dager. I Genova-distriktet foregår denne behandlingen i store bløyterier. Utbløytingen skjer over 6-7 dager og foregår i flere etapper. Nå får tørrfisken tilbake noe av sin gamle konsistens. Den svelger, og den blir hvit og delikat i kjøttet. Så bringes den ut til kjøpmannen på hjørnet og til kundene, som Stocca Fisso Norvegese, til 15 000 lire kilo. Dette er lofotorsk i luksusutgave. Men torsken fra Barentshavet har fått en snert i smaken, som minner lite om det kalde nord. Napoli-området er et annet stort tørrfiskmarked i Italia. Fra gammelt av har tørrfisk tilhørt det enkle, folkelige kostholdet i Italia. Slik er det fortsatt i Napoli. Det er i bakgatenes småbutikker vi finner dette edle produktet fra nord. Her foretrekkes kraftige tørrfisktyper som bremer og hollender, og fisken bløytes og bearbeides av kjøpmannen selv.
kilo utbløyta stokkafisso koster om lag 80 norske kroner. Men den er drøy, og den rekte mange. Sammen med forskjellige slags grønnsaker og krydderier, danner tørrfisken basis i mektige gryteretter. Tørrfiskfestival foregår i den italienske landsbyen Badalucco, som ligger like ved grensa til Frankrike. Her feires starten på tørrfisksesongen med italiensk lidenskap og grundighet. Befolkningen her har sans for tradisjoner. Det fortelles at store tørrfisklagre holdt motet oppe hos folk da landsbyen i sin tid ble beleiret av arabiske soldater. Dette skal ha skjedd på slutten av 1500-tallet, og siden da har stokkafisso hatt status som et slags levende kulturminne her i Badalucco. Fra naturens side så er tørrfisk et kraftverk av proteiner og andre viktige næringskilder. I de italienske gryten så blir den varmblodig og temperamentsfull. Stemningen i Badalucco tyder også på at et måltid tørrfisk er drivstoff både for kropp og sjel. Det har en oppkvikkende virkning og får en vissen kropp til å se lysere på livet.
begynte den lange, besynderlige reisa som begynte i vinterlandet langt mot nord, og som endte opp i en helt annen kultur. Tørrfisk er ikke bare mat og arbeidsplasser. Tørrfiskproduksjon forteller også om noe grunnleggende ved historie, livsform og identitet. For folk ut med havet har morgendagen alltid betydd ny utror og nye muligheter.